skal gjøre her, nemlig å se på årets vinnere. Vi begynner i år med opphavsmannsprisen. Og her har juryen, hva heter det, man nominerer. Det betyr at man plukker ut tre innspillinger som man skal diskutere hvem som skal ha prisen. Og nominert er Jan Eggum for egne tekster, musikk og annet. Pete Knudsen, Inger-Lise Rypdal, / Birgitte Grimstad-plater. Altså Pete Knudsen for den innsatsen. Terje Rypdal, Carl Fredrik Prytz, Tosen og Christensen-plater. Og nå sier juryen om prisvinneren. Prisen går til en ung kunstner som i flere år har utmerket seg ved sin rike, skapende evne innenfor den moderne visen. Både på egen og andres innspillinger er han ansvarlig for tekst, melodi og musikalsk utforming. Hans viser er usentimentale og markante og skildrer vår hverdag uten staffasje. Jan Eggum. Tusen takk. Ja, det skjer jo dette i år at vi har vinnere med som har vunnet før, og du har jo i hvert fall vært i nærheten av det før. Ja, faktisk. Jeg var med å lage en plate for Wenche Myhre i fjor. Ja, og da du fremsto første gang for det norske folk, så var det vel som sint ung mann, og det mener du selv du ikke er lenger? Du blir snillere. Nei, jeg er ikke blitt snillere, men jeg synes det er å putte folk litt for mye i bås, faktisk. Ja, hvilken bås vil du være i? Ingen? Min egen. Takk. Min egen, ja. Og du er, har jeg funnet ut, autodidakt, det betyr at han har lært seg selv, nemlig årets opphavsmannspris. Er det noe du ikke kan? Noter, nemlig. Jeg kan ikke noter. Det går fint uten. Det går fint uten, ja. Hva gjør du da? Jeg har det i hodet. Har du i hodet? Har du mye i hodet akkurat nå, for eksempel? Men når du setter deg ned og skal hender ikke at de blander seg, så det kommer ut to viser som skulle vært en. Jeg setter de sammen, så blir det en like. Jaha. Du springer vel ut fra musikermiljøet, det var det du begynte som? Ja, jeg begynte som popmusiker, faktisk. Og spilte gitar? Spilte bass. Spilte bass? Og så gikk du senere over på gitar, så du brukte gitaren som komposisjonsinstrument? Ja, det kan du godt si. Ja, og fra din siste LP, den heter? Heksedans. Heksedans, det er den du skal synge fra i dag? Ja, og det er en vise om de sjokkene man får når man møter virkeligheten, kan du godt si. Ja. Og den heter Mor, jeg vil tilbake.